Morgenklubben med Loven og Co på Radio Norge. God morgen! God morgen! Vi byr på Queen og The Cure, og det ikke lenge til dagens utgave av Kjønnsduell. Det damene som leder, 3-0. Ja, det ikke rart, det de driver jukser, vet du. Akkurat nå i Morgenklubben, Toto og Hold the Line. God morgen! Hold the Line! Morgenklubben med Loven.